distraksjoner og fart. Gå den lengden dere tror 3 sekunder ville vært i 80 km i timen. Det kan skje mye på de 3 sekundene på 67 meter. Løper det dyr ut fra skogen eller noe, så er det jo gjort da. Han var ganske ferdig. Vi brukte 3 sekunder i 80 km i timen som tilsvarer 66 meter. Åh, den her så kul ut. Å bruke sykkelhjelm. Han svarer. I dette kapitlet så lærte vi det å se vekk fra veien i så lang tid for å bare gjøre noe så enkelt som å bytte en sang. Kan fort bli ganske farlig.